Da er vi i gang med siste sending av Radioresepsjonen på TV! Yeah! Ja, man blir nesten litt vemodig av å sitte her og se inn I stuene deres her for aller siste gang. Eller, altså, vi skal ha en best-off-sending eller sommer-off-sending neste uke, men det blir ikke det samme. Det altså den siste ordinære sendingen av Radioresepsjonen på TV. Og det også siste gang jeg sier hei til dere, mine små jenter. Hei, hei til deg, Basse. Hei. Ja. Ja. Jeg kan fortelle litt om hva jeg har opplevd den siste perioden, og det jeg går veldig mye tur om dagen, fordi jeg... Det kan ikke skade. Det bare I dette programmet man får applaus for å gå tur. Men jeg går tur fordi jeg har en liten datter der hjemme som trenger... Altså, vi cirka 7 milliarder på denne planeten, så utrolig ikke det. Men uansett så går jeg en del tur. Og da ser man jo mye forskjellige rare ting, man legger merke til ting, og man, som man gjør. Og jeg jo en observatør, jeg følger med rundt meg. Du observatør? Jeg visste ikke at du var observatør for mitt eget liv, da. Ja, sånn ja. Så jeg hva du har observert? Ja, hva har du observert? Jeg tok bilder av en ting jeg har observert. Du bare stille og kikke på det bildet. Og det altså, jeg sto I Rolf Hofmos gate. Vi ser at du står og observerer der I skyggen. Ja. Der står jeg og tar bilder, da. Ja, det et bevis på at det meg, eller det du for så vidt ikke, men... Men jeg var I Rolf Hofmos gate, og da, noe jeg synes rørende når noen tar seg brye med å fjerne F-en, sånn at det blir Rolf Hofmos gate. Jeg kan ikke noe for det. Jeg synes det utrolig charmerende. Ja. Og det som ekstra gøy her, at man liksom, for det ganske høyt, man må ha til en stige, og så har man ikke giddig å fullføre og ta det vekk. Og det synes jeg synes det morsomt. Antagelig har han hatt med en for kort stige, så han rakk akkurat ikke toppen av F-en, hvis det det skal være der. Ja. Og så tenker han, pokker jeg en dårlig herverksmaker. Ja. Men det liksom ikke herverk. Jeg synes det liksom, det en slags sånn hverdagshumor som jeg setter veldig stor pris på. Ja. Hvis det navn som kan linke, altså nesten ligner på noe med rumpe eller tiss eller legning, så gjør lag det om, for jeg synes det kjempegøy. Ja, det kjempegøy. Ja. Vi skal gå videre her I Radioresepsjonen på TV, og vi skal få møte din sønn, Bjarte Spencer. Ja, min påståtte sønn da. Ja, ja. Vi vet jo ikke helt 1000% sikkert at han min sønn. Kan man ikke ta en DNA-prøve eller sånn for å finne ut av det? Jo, der vel tatt en DNA-prøve, men at svaren har ikke kommet tilbake enda. Okay. Ja. Det enten deg, Morten Abel, eller han tjukke bassisten I Baba Nation, som faren. Ja, det ser Men det får vi se etter hvert om vi klarer å finne ut av. Uansett, her får du møte Spencer. Du Bjarte Kjøstheim? Ja. Ja, sønnen din. Spencer! Ah, driten fri armen min! Det polismannen! Hva det du har gjort, Spencer? Gjort noe, far. Jeg helt skyldige. Det tidsmord, du... Faen, jeg klarer ikke å si det engang. Tidsmord! Vi fant han oppe på stasjonen og stod og drakk 98 oktan, rett fra pumpa. Vi har valgt å ikke anmelde, men jeg vil ha tatt personalia på han. Ok. Takk skal du ha. Fuck skal du ha! Vi må prate sammen, Spencer. Hallo! Hva det du holder på med? Hva det som problemet? Hva gjør du her I Oslo? Herregud, det kvitt eller fuckings dobbelt, eller hva? Jeg kan fortelle at jeg faktisk har store problemer på skolen. Jeg har nesten ikke noen venner. Jeg går rundt ensom. Jeg en loner. Jeg det, far. Jeg homofil. Jeg kommer til Oslo for å fortelle at jeg homofil. Å, herregud, jeg liker å ta en skitter, far. Å, ikke slå meg fordi jeg homofil, far. Du ikke homofil, Spencer. Du var jo sammen med en søt jente I fjor. Jeg har ADHD, far. Jeg trenger Ritalin. Jeg helt sprø. Jeg trenger Ritalin. Dessuten så ble jeg faktisk voldtatt av Lektor Tørdal på skolen. Jeg ble det faktisk. Jeg sliter med etterbønningen av det. Og AIDS. Slutt nå med det der. Du har ikke fått AIDS. Skjønner du ingenting, far? Dette en fucking ungdom som brør. Wake up and smell the carbonara. Hør på meg nå, Spencer. Jeg skal fortelle deg hva som feiler deg. Herregud, nå kommer det. Min egen far synes jeg en fucking fuck up. Oh no. Nei, du bare I puberteten. Herregud! Hva du holder på med? Au!
Slutt nå med det der. Det ikke bra for deg, det der. Åh, tusen takk for gode råd, far. Jeg har lært så utrolig mye å være I lag med deg I dag. Tusen takk. Sett inn 4000 kroner på kontoen min, far. Jeg din eneborne sønn. Please, kom igjen. Jeg sa jo, please, sett inn 4000 kroner, sa jeg. Du, jeg setter inn 1000 kroner på kontoen din, jeg. Det får være nok. Vi skal over til det mange har gledet seg til, nemlig radioresepsjons postkasse. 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 Postkasse! Post, post, post. Radioresepsjons postkasse. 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 Og der var vi jaggu meg I gang etter en litt lang jingle, og vi har fått altså inn rekordmye spørsmål og tips og lenker, og det liksom ikke måte på, og det veldig flott, og vi skal prøve å ta unna så mye som mulig her I dag, og kanskje du har lyst til å begynne, Bjørte? Ja, her kommer en dilemma fra Espen. Hei, Espen. Hei, Espen. Hva ville dere vært en dverg I et hus designet for en person på 2 meter, eller en 2 meter høy mann I et hus designet for dverger? Altså, man må velge om man skal være litt høyere enn det nå, og bo I et litt trangt hus. Ja, det det små greier, altså. Ja, det små greier. Men, altså, eller velge om å være en bitte liten fyr, som jeg liker å kalle dverger. Så det heter ikke, det heter bitte liten fyr. Heter ikke. Ikke sant? Og det jo... Det går jo for å være I noen miljøer, da skal jeg være veldig forsiktig, men I noen miljøer går det for å være et slags handicap. Nei, jeg gjør det. Ja. Okay. Og dette her, jeg elsker dverger, det det beste jeg vet. Men jeg ville nok valgt å være cirka 12 centimeter høyere, og heller bodde et litt trangt hus. Ja. Jeg ville nok valgt å bo, jeg ville nok hatt da, jeg har vært... Tore, da TV-seerne veldig spent på hva du skal si her. Jeg kommer til det, herregud, slapp av! Det betyr utslå. Jo, det jeg ville gjort var at jeg ville vært kortvokst, og så ville jeg invitert mine 6 nærmeste kortvokste venner, og så kunne vi hatt jam der en gang hver jul. Og så kunne vi invitert en deilig, vanlig kvinne til å se på. Altså, ok, så kortvokst jam hjemme hos deg? Ja, neste jul? Ja, jeg spiller pipeorgel, og så det noen som spiller cymbaler. Bittesmå cymbaler, da. Bittesmå cymbaler, og så inviterer vi en fin dame og alle dyrene I skogen til å sitte I vindueskarmen. Fy søren, jeg skjønner. Vet du hva? Jeg skjønte den ikke for, altså, jeg skjønte den for 8 sekunder siden. Vet du, jeg så på deg at du ikke skjønte, tenkte jeg, nå får jeg bare pøse på med referansen helt antagelig. Men jeg representerer kanskje da I kveld de dumme, så det var altså Snøhvit og de 7 dvergene han snakket om. Du tok jo så jævla lufta ut av vitsen. Nei, gjorde du det da? Ja, jeg ikke helt sikker, men jeg tror vi har svart på spørsmålet. Vi skal ta ut her fra Patteloffen, som har sendt oss en hyggelig e-post. Hei, Patte. Og Patteloffen skriver her, hva deres favorittmålenhet? Og dette har han lurt på veldig lenge, og han får ikke ro I sjela før han får et svar på det. Hans personlige favoritt fot. Jeg må si, hvis jeg kan begynne... Det vet jeg, det kilo. Nei, det ikke Nei. Kilo. Det ekstra kilo, vel? Det ikke en målenhet, kanskje? Ekstra kilo ikke en målenhet, tror jeg. Okay. Min favorittmålenhet hekto. Hæ, det samme mål? Det var akkurat det jeg skulle si. Ja, vi hektofolk. Ja, hektofolk, ja. Ja, nei, jeg husker bare fra da jeg var med mora mi I kjøttdisken da jeg var liten. Mm. Og da opererte de alltid hekto, som det eneste sted I verden hvor det var hekto, altså hegemoni. Ja. Og jeg drømte om å bli voksen og gå I kjøttdisken selv og si hekto. For reke, for 7 hekto rekemajonese. Hvor mye det? Hvordan vet mutteren hvor mye 7 rekemajonese-hekto har lært seg det? Ja, det Hvor mye det? Det 0,7 kilo. Ja, okay. Det 700 gram. Du kan ikke hekto? Nei. Kjenner ikke, brukte du ikke hekto på Vestlandet? Nei. Hva brukte dere på Vestlandet? Det var bare kilo. Ja. Det var ikke sånn, jeg kjeppet med fisk. Nei. Ja, ok. Hekto, kilo. Millimeter. Millimeter? Ok. Åja. Hvorfor tror du millimeter din favorittmålenhet? Nei, det kan jeg ikke si. Det veldig nøyaktig. Ja, det veldig nøyaktig. Ja. Det veldig privat. Ja, det veldig, veldig privat. Ja, men det interessant. Ja.
Jeg har et spørsmål her også fra... Jeg tar et spørsmål, herregud, ta ordet da, mann. Jo, jeg skal ta et spørsmål som kommer fra Arve. Hei, Arve. Hei, Arve skriver. Skriver. Det hender det skjer. Leve som prest og kristen hele livet og ta feil, altså ingen himmel, alt var bare tøv. Eller leve i sus og dus med piker, vin og sang. Og så ta feil, det var himmel, men du kommer ikke inn, du kommer altså til helvete. Du kommer til evig, hva heter det? Evig fortapelse, tror jeg. Helvete, ja. Mm. Det er jo, ja. Nei, vær så god. Jeg mener, du kan jo som kristen prest også leve i sus og dus. Det finnes alkoholfri vin og kristenrock og sånne ting, så du kan ha ganske gøy med det også. Men sus og dus? Hører du si alkoholfri vin og sang og sånt? Ja, det blir ikke helt det samme, da. Nei. Sus og dus der, altså. Nei. Jeg tror sus og dus kommer med altså, du, alkoholen, ja. Ja, det kommer det kommer, ja. Og dus, skjønner du? Det suser, og du ser ikke klart. Men hvis du har bind for øyet, så snurrer det rundt mange ganger på gulvet, og så tar det av, og så hører på kristen rock. Dette er akkurat sånne kristne gjør når de har det moro. Ja, men altså, selv om du snurrer deg rundt, du blir ikke nok svimmel, men du blir ikke spandabel, for eksempel. Nei, det gjør du faktisk nei. Ikke, nei. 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 Og så blir du ikke ekstremt kåt dagen etter. Nei, si ikke det, altså. Det, si ikke det. Nei, si ikke det. Jeg sier ikke det. Nei, jeg tror på det. Ok. Ja, jeg vil nok helt... Jeg er litt usikker på hvor lenge man må være i himmelen, eller hvor lenge er det man må være. Nei, det skal være evigheten. Det er evigheten, ja. Akkurat som helvete også evig. Men da må man jo spørre seg, er det et liv med piker, vin og sus og dus i himmelen? Vil jeg noen gang få dette jeg trakter etter hvis jeg lever dette dydige livet? Det er, altså, hva er himmelen? Er det det skyer og harper og det driter der? Så er det ikke sånn driter jeg i det, ass. Nei, jeg går nok for det knallharde party-livet, jeg, dude. Ja, gjør du det, dude? Ja, gjør du det, dude? Ja, jeg går for kristenrock-livet, jeg. Ja. Nei, det gjør du ikke. Ja. Men gjør du det, dude? Ja, nei, du elsker pikevin og sang. Ja, det er sant, altså. Jeg gjør faktisk det. Ja. Så, Nå er jeg spent. Nei, jeg klarer ikke. Det blir kristenrock-liv, altså. Ja. Ja. Du sier det fordi du vet at... Ja, min mor og far sitter og ser på dette. Ja. Ja. Hei. Hei. Vi skjønner hvordan Bjarte har det. Han ville nok sikkert valgt... Ja, Bjarte får... Ja, det blir jo veldig privat. Bjarte ringer etter sendingen. Han ringer etter sendingen. Det er en som kaller seg Eva, som har sendt inn ja, det er et spørsmål, og hun skriver... Jeg føler at det er en sånn sarkastisk tone her. Yes. Er dere proffe TV-folk nå? Ja, vi er jo det. Altså, er man på TV, så er man på en måte profesjonell. Hvis man hever lønn og jobber... Da har du ikke sett på Asker og Bærum lokal-TV. Men de hever kanskje ikke lønn? Nei, de hever ikke lønn. Nei, ok, sorry, glem det. Nei, så lenge du hever lønn og har ditt eget TV-program, så er du på en måte proffe-folk. Okay. Det er jo graden av proffet også. Vi tok dette spørsmålet litt alvorlig, og vi lagde en test. For hvis man skal være med i et profesjonelt TV-underholdningsprogram, så bør man klare en sånn fem på gaten, sånn humorfigurer, fem på gaten. Jeg ser på Trond Viggo Torgersen har gjort det mye. Han har vært intervjuet som gammel dame eller skott. Så vi lagde, det er rett og slett en duell, der dere to duellerer i hvem som kan lage de fem morsomste figurerne i en fem på gaten opplegg. Vi skal se på de nå, og vi skal begynne med ditt bidrag, Bjarte. Ja, det stemmer det. Er du klare for å se Bjartes fem på gaten opplegg? Hva synes du om at radioresepsjonen nå går over fra TV til radio? Ja, jeg skjønner. Utmerket godt hva det er du spør om. Men før jeg akter å svare på dette spørsmålet, vil jeg bare ha det helt klart. Er dette på direkten? Eller er det et såkalt opptak der man kan klippe og lime i etterkant? I så fall så er jeg ikke interessert i å svare på dette spørsmålet overhovedet. Er det på direkten? Ja, som du hadde, det var veldig trist å høre før jeg tror jeg er pasienten, så føler jeg radioresepsjonen. Det har vært et viktig talere. Så du noen gang på radioresepsjonen på TV? Radioresepsjonen slutter jo nå på TV for denne gang. Hva tenker du om det? Er det sant? Da vil jeg bare få gratulere NRK. Gratulere med dagen. Jeg hader de guttene der. Og noen abekadder. Ikke edderkopper, spør du meg. Jeg hader den gjengen. Jeg føler at radioresepsjonen på alle vis mangler raffinement, dybde, intelligens, rett og slett. Det blir rett og slett for dumt, om du skjønner meg. Altså, jeg sto hjemme og vannet poddeblandene mine, og så hørte jeg de guddene på radio. Åh, tenkte jeg, for noe dritt! Kommer du til å følge radioresepsjonen nå som de går over på radio? Ja.
Har du sett noe særlig på radioresepsjonen på TV? Aldri, aldri. Jeg ser ikke på program som i opptak. Jeg ser kun på direktesendingen av Dagsrevyen. Og så den debatten da fra Litteraturhuset. Veldig bra debatt. Å, så bra debatt. Åh! Jeg føler at dette tre gutter som bare er ute etter å vise rumpa si. Det bare kåtskap, mangel på utdannelse, mangel på intellekt. Men du kan kanskje ha hørt radioresepsjonen på podcast? Kan ha hørt det. Har ikke hørt det. Hører ikke på opptak. Hører bare på ting som blir sendt på direkten. Personlig så foretrekker jeg Trygdedirektoratet med Thomas Seltzer. Jeg synes det var et veldig godt bidrag. Det var som å se Trond-Viggo gjøre morsomme karakterer, faktisk. Jeg synes det var litt uklart hva slags mennesker dette var. Du er jo første, han ralleren. Ikke ralleren, han var kunstmaler. Han har malt masse bilder og selv som bare pøken. Det er jo naturlig at du er skeptisk siden du konkurrerer mot Bjarte her. Ja, ja jeg er naturlig opposisjon. Jeg. Men han var morsom, han med det bustete håret som ikke sa noe. Så det var jo gøy alt. Ja, se på den dritten du har laget da. Ja, se på dritten jeg har. Ja. Vi skal se, vet du hva, slapp av gutter. Vi skal se på all dritten som alle har laget. Ikke noe problem. Og den som vi skal selvfølgelig få vårt representative publikum her i salen til å stemme etterpå, og den som har den dårligste fem på gaten blir da selvfølgelig skutt. Da skal vi kikke på din, Tore. Ja, det skal vi. Er du klar? Absolutt. Ja, da kikker vi på din. Hva synes du om at radioresepsjonen nå gir seg på TV? I'm sorry, I didn't catch you. What do you think about radio reception now leaving television? Oh, the radio reception, yeah, I love it. I love it, the radio reception. Are they quitting? Yes. Really? Yeah. That's too bad. Can I take your picture? Oh, that's a great shot. I can send it to you. Where do you live? Utan at det radioresepsjonen, det har ikke jeg noe forhold til. Så jeg hører på NRK Båtvei. Og det det jeg hører på. Så radioresepsjonen må du ikke spørre meg om. Jeg ikke interessert å høre på noe sånn radioresepsjon-greia. Det har ikke jeg noe med. Hva synes du om at radioresepsjonen nå gir seg på TV? Nei, det vet jeg ikke. Jeg har ikke fått hørt så mye på det. Jeg har akkurat blitt mamma. Yeah, because I podcasted those guys in late 2008. Can I take your picture? Oh, that's a great shot. That's a great shot. I should send it to you. What's your address? Det har jeg ikke hørt. Og det har jeg ikke sendt. Og jeg har ikke vært på nettsiden heller. Jeg ikke interessert i det der. Det jeg hører på NRK Båtvær, og det stort sett det jeg hører på. Men du visste at jeg hadde en nettside, altså. Så klart jeg vet at jeg hører nettside. Jeg jobber som webmaster. Du trodde kanskje jeg var fisker. Neida, jeg er webmaster. Wow, that's a great shot. I can send it to you. Where do you live? Oslo. Here in Oslo? Yes. Yeah? They used to call it Christiania. Ja, akkurat blitt mamma. Ja. Hva heter din datter? Hun heter Lucifer. Men jeg har ikke sett å prate med deg nå. Jeg er nødt til å skal et møte nede på Jøskøyen. Så jeg er nødt til å dra med oss og fyre på fire år. Jeg ser du venter et barn til. Nei, det er faktisk bare skinnfoldene etter det forrige barnet. Det har ikke lagt seg, det har ikke roet seg enda. Og det er veldig vanlig. Du kan være pløst og rar i opp til 2-3 år etter fødselen. What's your name? Bjarte. Bjarte in Oslo. Yeah. I'll send it to you. Thank you very much. Thank you. Bye. Bye. Bobole. One last picture? Yes. Oh, that's a great shot. I'll send that to you as well. Bye. Du sitter og koser deg med ditt egenprodusert innslag. Han amerikaneren. Hva heter han amerikaneren da? Han heter Joe Spencer. Joe Spencer? Ja, Joe Spencer. Ja, ikke Bud Spencer. Nei, det blander du. Ja, Joe Spencer, ja. Ja, men det er utrolig fascinerende. Vi har sett to verdige bidrag her, og jeg vil at vårt publikum skal stemme. Hvilket synes dere var best, Bjartes eller Torus? Jeg vil at dere skal stemme nå. Oi! Ai, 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 ai. Rolig,
nydelig nå. Ja, gratulerer til deg, Bjarte. Kjempebra. Det var knepende 53% over Tores 47. Og vi, det får du bare innse, Tore. Du ble slått denne gangen, og du skal skytes mot slutten av sendingen. Så du han amerikaner? Ja. Legg merke til de andre karakterene jeg hadde. Det var en dybde i det, ikke sant? Ja, dybde i det. Vi har fått inn et siste spørsmål her, som jeg nesten må ta, for det leder opp til noe vi skal snakke om ganske snart. Okay. Det er fra Ninjo, som har skrevet «Hva er verdens enkleste musikksjanger?» Og hva er det, Tore? Verdens enkleste musikksjanger? Ja, det må vel være blues. Ja, ja, og vi hadde jo en meget vellykket jazz- eller rass-seanse her forrige uke. Ja. Nå har vi gjort noe med bluesen. Ja, vi har det. Og bare for å nevne det, da vi gjorde dette jazz eller rass, skulle vi teste om vi behersket jazz. Mm. Og det var altså helt overveldende hvor gode vi var på jazz. Mm. Og da tenker jeg, vi kan ikke være så innmari mye dårligere på blues, som jo er en enda enklere sjanger. Ja, jeg helt enig. Vi skal alle nå få bryne oss på hvert vårt egenproduserte blues-stykke, heter det stykke? Ja, det, ja. Bluesmusikk. Ja, ja. Og vi skal spille blues eller dritt. Hjertelig velkommen til blues eller dritt her fra Studio 2 på Marienlyst i Oslo. I blues eller dritt skal vi teste myten om at det å spille blues er easy-peasy, japanesey og skikkelig lett og ikke noe stress. Sånn som det fungerer er at vårt publikum, som er et representativt utvalg av hele verdens befolkning, underveis skal stemme om det er blues eller dritt, så du får vite om hver eneste tone er blues eller dritt. Ja, vi skal ta imot vår første deltaker her i blues eller dritt i dag. Ta godt imot bollespisekongen Steinar Sagen! Hva er ditt forhold til bluesen? Jeg har ikke noe særlig forhold til blues, egentlig. Jeg har hørt. Vi vet hva det er. Det er ja. Ok, hva slags forhold har du til gitaren? Jeg kan spille litt kassegitar. Jeg kan tre grep. Hva heter stykket du skal bluse fram? Den heter, skrev jeg i stad, den heter The Man Period. The Man Period. Ta godt imot Steinar Sagen! Sekunder, og det var veldig heldig for deg, for det som skjedde var at du var veldig god og blusa da du sang. Ja. Da du spilte gitar, så sank det noe. Ja, men jeg har likevel oppnådd blus her, ser jeg. Du har oppnådd blus. Gratulerer! Neste deltaker ut i blues eller dritt er meg selv. Jeg heter Tore Sagen, og jeg kommer fra Oslo, og jeg fylte 30 år i november. Jeg skal spille en litt roligere variant. Denne bluesen heter Me and my Negroes got aching feet. Me and my Negroes got aching feet. Me and my Negro ain't got no sleep. And shit's knee-deep. Oh, yeah.
Negro. Det var jo blues som det holdt det. Tusen takk, mine damer og herrer. Neste deltaker i Blues eller dritt kommer fra Randaberg, en liten innavla bygd utenfor Stavanger. Han 43 år, og mer enn det vet jeg nesten ikke om han. Ta godt imot Bjarte Paulaner Tjøstheim! Tusen takk. Og Bjarte, hva slags forhold har du til bluesen? Ikke noe særlig. Jeg har hørt blues på radio av og til. Ok. Ja. Hva slags forhold har du til det å spille gitar? Jeg har spilt gitar av og til, men det er lenge siden sist. Ja, ok. Er det noe mer du vil tilføye før du starter på din blues? Jeg kan si at det opprinnelig hadde jeg tenkt å kalle denne komposisjonen for «Hva har du under bluesen, Rut?» Men... tusen, tusen takk. Men jeg har kalt den for «I killed my cat last night». Ok, noe helt annet altså. Ta godt imot «I killed my cat last night» med Bjarte Paulaner Tjøstheim! Så til de grader blues, og det har vel vist at blues, ja, det easy peasy å spille det. Tusen takk for at du så på denne spalten Blues eller dritt! Ha det! Vi nærmer oss slutten av radioresepsjonen på TV denne kvelden. Men vi må ikke glemme at Tore tappte vår fem på gaten duell og skal dermed skyte! Den 21. februar håper dere hører på oss. Det har vært en glede å underholde disse onsdagskveldene. Ha en fisefin uke og et fisefint liv. Takk for nå, Bjarte. Takk for nå. Du, Bjarte Tjøstheim.